Det skjedde i de dager at det gikk ut et bud fra keiser Augustus at hele verden skulle innskrives i manntall. Dette var den første innskrivingen. Den skjedde mens Quirinius var landshøvding i Syria. Og alle gikk for å la seg innskrive hver til sin by. Også Josef dro opp fra Galilea, fra byen Nazaret til Judea, til Davids by, som heter Betlehem, fordi han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, sin trolovede, som var med barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn. Nytt øyeblikk. Ja, beklager. Jeg kan... Slapp av litt, da. Sorry. Ja, dere får unna mobilen. Kari! Hold opp! Hvordan var pappa? Pappaen din, han var den søteste, snilleste og villeste mannen i hele verden. Så. Oi! Det var kanskje ikke helt tipptopp da, men... Det er... Vi har en PC... Du bruker PC, eller vi kan jo... Vet ikke helt om den verker da, men... Det er jo bare å koble på, trykke på, og så se om den verker. Så... Det var litt sånn myk kartonger og... Nei, men der er det verdenskart, ja, det lurte jeg på hvor var. Men det kan vi jo flytte, jeg vet ikke om du vil ha det. Ikke si at hun skal gi inn kontoret, da? Den stolen er litt sånn der han opprevet, da. Men du kan jo... Du har med deg mye, ja. Nei, men vi skal nok... Jeg kan gå... Vi kan snakke senere, så... Jeg skal lukke døra her for deg, sånn at du kan få være litt sånn... sånn i, det er første dagen, så vi snakkes. Ha det. Etterpå, sånn. Jeg kan ikke bare sende han og gåre på en eller annen sånn der udokumentert prøveordning. Nei. Vi har jo prøvd alt. Ting tar sånn tid. Og så begynner man å håpe, vet du. Det er... Han er sånn... Virkelig hater sykehus. Han gruer seg jo, så han er helt kvalm hver gang han skal dit. Det har blitt inn og ut og prøver og tester og nåler og overføringer og... Hvor skal vi utsette han for det, egentlig? Fordi alle mine instinkter skriker etter å gjøre noe. Fordi jeg som mor ikke klarer å bære det. Vi gjør ikke det, Karsten. Han bærer det. Okay? But in order to release you from jail, we have to be sure Garba was your brother. Never! That's why we need a sample. Never! I want to see my daughter. Okay? Yes. Okay? Then you have to tell us where she is. We'll take care of her for you. You have to trust us, Eki. Trust you? Yes. Hva vet du om filt? Som jeg har! Myka deg opp med vin og samtaler, og allikevel er du altså så innmari bunnet og stiv.